mi Esther og Nordafrika. Et øke som rykt i mentan og utrolig menneskjon og naturlig vekerløyga. Men øke røysene mest av eufrium, krutje, bardøen og kjua. Mennesker løyder roa løysi etter vevn og brøyding. Kristendomen hever sina vakko i økjennom, og med en 3% enn kristen vera de ofta forfylt, og tar det til vera vanta. Med en millioner løyder etter menning og sandleika, det et godt høve at bo og glede i bådskapen. Men vi vantande troerfalse og utbrøttar i analfabetisme, vera hetta utgjørligt inntil fyrst til 15. Ta var vi dverro vi ståra møvelokan, vi eusentrurera hon satellittkjønvarpen. At noa menneske i hopatall, sjålt til fatakastu og fjerskotten, og til som ikke stod å lese. Satt skje var verløyde. En kristelig fjølmiddelras, som i det han sender sendingar i Øtlom i Estre og Nord-Afrika, og satt støysene globalt av netten. Okkar endamal å bo kristna bådskapen. At stola og styrsta stedbunden kyrkjennar vi tar av luftsverkjen og vittne for kristen. Vi sendte alt samtøkker av imenskund rasen, arabskund, turskskund og farsi som mali og Iran. Okra sendingar omfattar kristelige dramaløyger, filmer og tjekksendingar, læring vi utblåstre, dokumentarer og godstjenester til at etja tryggvande, her mange av tøymon avbyrd og i fortjentalien omkvarve. Okra badnaras omfattar kristelige teknofilmer, tøymløyg og ærestottelige sendingar, og vi er virkjent av arabskund foreldron vi ætlom bakgrunden som var tryggt stem fyrir tørrabød. Satche Academy okra nødjasta ras. Atlat lavoita sendingar vi undervisning til der 6 millioner flyktanar og flytjande menneskjon og bøtnon ut i arabska heimen. Og der 15 millioner som i løtni unga hårdlig skola kong tema, bjør vi døysne sendingar som byrsta under halse og områva kjenslig evne, såsom arbeidsfører, rasu og kvinnerrettende. Okra sendingar realier og kjeramon. Fyrir kristin i hessen økjennom kan det være vanda mykje av kjennelig i kjennvarpen. Men hevast her har vi da trofast høyme vi møyre enn 200 stedbund om falskje, som kjenner hitjarnir vel og trykjar at okra sendingar vikommande og mentornalige kikkar. Vi tvirska nær om fullkomne vi gav om. Fyrir minjan 1 dollar for kvann hitjar om are, bøyta vi tvevn til 8 av heimsens mest ufrielige økje. Nestan en halv milliard menneske her har adgang til satellittkjennvarp. Vi at bæsa trubeløygum, vi analfabetisme, vantande truarfalse og eumarskar i adgang til internett, satellittkjennvarp det mest effektive anbøyet til å røkka menneske. Hundrada vi setta seg i samband vi okkom og fortelja søver om hvordan de finner vevn tjøkken okkar sendingar. Satt skje hever en utrolig avurskan av menneske og tar av samfunnet. Vi senda tvers som landamörsk inn i millioner av heimum. Okkar visjon at søkja umbrøtt lúv og en veksande kyrkje om alt mi Estur og Nord-Afrika.